Alexander Rybak har tatt med fela si og et storband og skal nå sjarmere folk rundt omkring i landet med julesanger. I tillegg til bandet skal lokale artister delta på konsertene. I går var det øvelse. The weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we have no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It dumps your sides as not. In a storm, og så crescendo, ikke sant? You really hold me tight, all the way home, I'll be warm, the fire is slowly dying, and by here we're still behind, as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Alexander Rybak, velkommen hit til Morgennytt. Takk skal du ha. Du kommer nærmest direkte fra turné utlandet til øvelser til turnéen her hjemme. Hvor du har vært? Det har gått tett i et, som du ser her. Jeg var veldig konsentrert nå, ikke sant, på øvelse. Fordi det, nå har det som sagt gått i et. Ja, jeg har vært i Miami, Ukraina, Malta, Helsinki, alt det liksom. Den siste tida og uten pause, så da måtte jeg rett og slett bare jobbe med juleturnéen mens jeg var i alle disse forskjellige landene. Du hadde nok å gjøre nå. Ja, så det men det var litt deilig fordi liksom mens jeg var overalt i Europa og litt i Asia og litt i Amerika og sånn, så tenkte jeg hele tiden litt tilbake til hit, for jeg tenkte, kom hjem til jul. Men får du tid til å oppleve noe av stedene du på når du på sånn turné i utlandet? Vet du hva? I år så gjør jeg det. I fjor så var det litt for mye. Da var det et nytt land hver dag nesten, og da føltes det litt sånn ut som jeg fikk en sånn der, jeg fikk en sånn trailer på byen, skjønner du hva jeg mener? Sånn, hit må jeg en gang, tenkte jeg mens jeg var der på en måte. Hit meg tilbake. Ja. Nå var det mer sånn 3-4 dager da, sånn som jeg kjørte vannskuter i Miami og sånn. Det var veldig gøy, vannskuter rundt hele Miami. Mm. Hvordan har du blitt tatt imot av folk i disse stedene? Bra. Mm. Overalt. Det er veldig artig, men så er det, jeg gjør jo en liten ekstra oppgave for meg selv da, fordi jeg, i stedet for å gjøre sånn som de virkelig store artistene, ikke sant, som Lady Gaga og sånn, så vil jeg heller skreddersy programmet til hver enkelt til hvert enkelt land. Sånn at i Finland så synger jeg et par sanger på finsk, i Ukraina så har jeg russiske sanger, ikke sant? I Amerika så spiller jeg country og det. Altså, jeg jobber skikkelig hardt da, for å glede publikum. Du lager mer jobb for deg selv. Ja, og nå jobber jeg mer enn noensinne med denne juleturnéen. Ja, hva er det folk kan få høre? For det første så kan vi få høre et band da, på 11 stykker. Her er det liksom ikke sånn pengespareturné. Jeg synes jula bør handle om å gi, og ikke om å få. Så jeg gir folk en gave i form av masse humor. Mange sånne svinglåter, ikke sant, julesanger. Fordi det begynte for meg med sving her hos dere i NRK, i Kjempesjansen. Da sang jeg jo min egenskrevne låt Foolin'. Med storband. Så den har jeg jo arrangert selv og sånn, og den er en av de jeg skal synge. I tillegg til masse julesanger, som jeg også har arrangert. Mm. Hva slags forhold har du til amerikanske julesanger, for eksempel? Det er den første juletradisjonen jeg fikk, tror jeg, når jeg flyttet til Norge. Fordi da jeg var 6-7 år, så var jeg bare vant til nyttår. Det er det liksom vi feirer i Hviterussland.
Og så har vi jul den 7. januar. Men nå skjønte jeg etter hvert at 24. desember, da var det et eller annet som skjedde, fordi da var det så mange som samlet seg, og så begynte vi å feire det da. Mm. Og med norske julesanger, var det noe forhold til det? Det ligger jo... Noen du liker spesielt godt? Ja, jeg liker en romjulstrøm. Alt med Alf Prøysen er fint. Jeg liker selvfølgelig norske julesanger helt på en annen måte, fordi da er det historiefortellingen. Man skjønner den enda mer på en måte enn den engelske selvfølgelig, fordi den norske den forener med en gang barn og voksne og liksom... Alle skjønner budskapet, i tillegg til melodien. Men så er jo de, sånn som Let It Snow og sånn, en av de vi synger, der sier melodien alt, på en måte. Mm. Du sier at det ble på en måte først jul da du kom til Norge. Hva er det som er juletradisjonen for deg? Hva slags juletradisjon har du nå? Ribbe. Det er den fineste tradisjonen av det. Nei, bruke masse penger på gaver. Penger jeg ikke har. Så nå gjelder det jo det samme her også, bare litt større utfang. Kommer ja. Kanskje inn litt penger på denne... Ja, er jeg heldig også. Så går det i null, som jeg mener. I dette året her så tenker jeg først, jeg kunne dratt med meg en gitarrist og pianist. Mm. Men jeg vil heller, som sagt, jula handler om å gi. Så dette blir show? Ja, det er gjensyn med publikummet mitt da. Mm. Du skal dra inn lokale artister. Ja. De ulike stedene kan fortelle litt om hvem folk vi kommer til å møte rundt omkring. Ja, det er jo sånn at vi gjør jo det her litt etter litt, ikke sant? Skritt for skritt, litt strategisk. Så vi kan jo si de første, det er et lokalt håp fra Stavanger, som vi skal ha i Sandnes, ikke sant? Hun heter Mareike Wang, er veldig, veldig flink musikalstjerne. Og så skal vi ha med Ingrid, Haukeland i Trondheim, fordi det er det nærmeste vi kom Bodø da, hvor hun er fra, men jeg måtte bare ha med henne. Du må fortelle hvor jeg er kjent fra. X-faktor. Ja, ja. Hun røk ut, men ikke hos meg. Så det er faktisk litt flere X-faktor-deltagere som skal være med. Mm. Og hvilke andre steder er det du skal på turné? Nei, det her burde jeg virkelig kunne, men vi avslutter jo i Oslo da, 18 og 19 i Kolbotn, 20. og 21. i januar, 22. i Drammen, og før det så har vi Hamar, Lillehammer, Ålesund, ja, Trondheim, vi har i Tønsberg, det er Didi Soli-Tangen som er med da, og så har vi Arendal, fordi nå har jeg jo, det forrige konserten min i Arendal, det var den eneste konserten som ble avlyst med meg noen gang, og det skal jo ikke skje igjen. Så nå samler jeg sammen beste teamet. Mm. Men etter siste konserten, altså, så blir det jul for deg også? Ja, nå, det er nå det er jul. Det er nå det er jul. I løpet av disse konsertene, da er det jul for det meste. Du får ha masse lykke til på konserten. Tusen takk for at du kom hit, Alexander Rybak. Hyggelig.